Avrunds, det er varmt hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Jell Norvin. Det er fantastisk hyggelig å se deg. Avrunds, det er varmt hjertelig velkommen. Vi fortsetter på våres fantastiske oppdrag som vi har i The Contract inne på GTA. Og vi begynner å nærme oss en avslutning her nå, som jeg gleder meg utrolig masse til å se på hvordan det går ned. Du får da også like denne her menneskegangen. Du får da også legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes. Har du spilt den verdig? Abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det, og kos deg utrolig, utrolig masse videre. Så vi er tilbake, back in biz her nå på The Agency som vi har her. Her er selvfølgelig Franklin å lage litt røyk fra en røykmaskin. Eller hva man skal kalle det. Vi har selvfølgelig også kontoret vårt her nå, skal ta oss og bøyle til med en eneste gang. Og så skal vi ta og se på hva vi kan ta oss gjøre, for jeg mener at det her er vel den neste avsluttende. Så neste episode blir på en måte avsluttende på det hele The Contract, på liksom det kontraktoppgaven som vi da har her på noe VIP security. Altså, I don't really know på hva det heter, altså for real liksom. Men altså, let's freaking go, tenker jeg. Vi har en VIP kontrakt som vi har her. Nå har vi Nightlife Leak, som jeg mener er den siste greien vi skal ta oss og gjøre. Som vanlig så snakker vi dere kjæringen her ganske mye, ganske lenge. Så bare venter, og så bare kjører vi på med en gang når hun er ferdig. Nei, hva svarteste er det stedet en statue her som ser på står og dabber? Den skal ut, hører du? Du, Kiss, den sitter her. Den der, den skal ut. Jeg kan ikke ha en statue av en mann som er på, en naken mann som er på står og dabber på kontoret. Du kan ta den der, og så kan du kaste den ut derifra. Bare vinner her nå, kaste det rett ned her nå. Knus det, ødelegge det, brenn det til aske. Og begrave det ned på den nydeligste fjorden i Norge, ok? Ta oss og gjør det når jeg stikker, ok? Så arbeidet er ganske plain. Det er ganske simpelt. Det er ikke så veldig avansert. Du trenger overhodet ikke være noen rockerforsker nå. Du skal ta oss bra til Puerto del Sol Marina. Så vi ser på hva som skjer der. Jeg tror det er fullt mulig at det kan være noe fest, eller et eller annet noe gatebiltreff, eller I don't really know egentlig. Jeg bare gleder meg til å se på hva som skjer. Vi skal finne en... Ok, det... Ja, ok, greit. Vi skal ta oss og finne... Aha. En grønn et eller annet... Hurtig... Hva? Hva? Bunnyjumpet dere? Og vakta tror at det er normalt. Han bare går fortsatt... Ok, ok. Det er greit da. Ok, men se nå. Slow and steady. Slow and steady. Så må du... Det er ikke meningen å bli bløt, da. Men her er vi, vet du. Nei, slutt da! Drit i dere! Ja, hva meningen med dere egentlig? Hvorfor hopper dere i vannet egentlig? Du kødder så mye, altså. Du er en stuker, vet du. Du er en stuker. Åh, ja, det er det jeg vil! Jeg vil gå ned den trange sprekken der rett ned i vannet. Det er akkurat det jeg vil. Jeg vil ikke gjøre båten, du gær. Nei, nei, vi skal her for badeferie, vi. Så her er han å gå med pister, bare for at du er på å gjøre deg til den forbannet kråke. Altså, seriøy. Altså, for real, mashallah, inshallah. Du må jo gi meg en vibeskrivelse, Franklin. Altså, her må jeg på ballen her, ass. Her må jo du serve på ballen, og det er du ikke. Her er du voldsomt dårlig. Jeg skulle ikke si at det var en meget fin båt, men altså, jeg kan jo ikke si at det var noe krutt og noe fart inn her, ass. Altså, det ser ut som den sykeste båten, liksom, men... Nei, for real, nei, det var ikke det, ass. Det kunne ha gått litt annet fortere, liksom. Spesielt når du skal tydeligvis være en motorbåt. En skikkelig sånn, skal jeg si, ikke sportsbil, men en sånn, ja, motorbåt da. En fortbåt, liksom. Det var ikke en rib, liksom, for å si det sånn. Search the corners is for the yacht, altså det. Altså, tror jeg om det er vanskelig for meg å finne ut på hvor det er en båt, eller? Tror jeg om at jeg kommer til å bruke lang tid på å finne ut på hvor det svarteste er båten, han? Hæ? Altså, ser det ut som det er vanskelig? Og her er Fredrik. Hei da. Hei da, er det en til her? En fyr på andre siden? Ja, hvor de så de meg? Ja, ja, snakkes da. Snakkes da. Ja, du er noen kråke du da. Ja, når du mister hele livet på grunn av at du bytter synsvinkel, så er det ikke noe rart, ass. Da er det seriøst ikke noe rart, det er velfortjent. Kom hit nå. Det var da voldsomt. Hva som skjuler seg inn her, jeg tror. Hva i alle dager som skjuler seg inn her. Åh, det var med vakta, ja. Da skal jeg kanskje ikke skyte. Eller skal jeg skyte? Hæ? Skal jeg skyte? Neida, jeg skal ikke gjøre det. Launch the door controls. Ok, da legger jeg med air defense. Aha. Da regner jeg med å bare trykke på en knapp. Bare trykke på en knapp. Bare drit det, bare trykke på en knapp det. Der, ja. En ting må jo fungere, ha. En ting må jo fungere. Har de stukket av, eller? Det er jo ganske vanlig at det bruker å komme som regel nye folk, liksom, men... Tyves ikke. Tyves ingen som er interessert. Anvis de gjemmer seg inn her, selvfølgelig, og det er jo selvfølgelig alle sammen.
For å bytte av synsvinkel her nå, før jeg døver liksom. Jeg har ikke sett det. Når jeg går i cover til den nærmeste veggen, så bare, vet du hva? Jeg vil gå til cover her på den lengste veggen som er lengst unna der det står fire personer med shotgun. Der ønsker jeg å gå i dekning. Da har han shotgun nå, og så går vi til høyre. Det er som det er synsvinkel her nå. Skal vi se. Hei da. Å, du døver ikke du. Ha det bra. Ha det. Kom ut. Kom frem, hvor enn du er. Da skal jeg ikke ta, du er venn. Hei da. Snakkes. Skal vi se, beklager deg frøken. Jeg skal bare forbi her nå, det er ikke jeg ute etter. Der sto selvfølgelig en eller annen kiss, ja. Ha det. Ha det. Der vet du. Aha. Skal ta bildet. Skal ta bildet av noe pappgreier. Åh, seriøst kødde, eller? Jeg trodde dette var liksom noe sykt. Skal vi se, nå kommer det seriøst helikopter etter meg også. Ja, det får noe bare gjøre. Jeg har noe du ser bra air defense, da, men... Ja, sånn er det. Thank you. Og da tar jeg selvfølgelig opp det, ass. Da tar jeg selvfølgelig opp det. Ja. Det spawnet en 2-9 der, ja. Ja, nei, men det er greit, det. La meg få bruke helikopteret. La meg få ta det. Og kan du gå opp trappa, eller? Please. Åh, herregud! Sett deg fast her! Og any second now, mission passed and file lead on the yacht. Fikk 10.000 for det der? Det er faktisk veldig lite peng. Sånn seriøst liksom, det er faktisk veldig lite peng, eller 100.000 norske da. Sånn at det er i USD, altså dollar. Men, jeg vil si tusen takk for at du så begynner, hvis du likte den, så det er å legge en stor tommel opp, og gjerne også legge en kommentar under i kommentarfeltet. Jeg ønsker deg en fantastisk fin dag videre, abonner på kanalen min hvis du allerede ikke har gjort det, så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, hei da.